målet mitt i Østerrike det å klare to gullmedaljer. Skøyte går 500 meter og 777 meter. Det blir spennende å følge med på. Det gjør det. Jeg skal heie på deg. To gullmedaljer. Ja. Gleder meg til å se de hengende rundt halsen når du kommer hjem. Det gjør jeg også. Ja. Det er bra. Den første rad. Her har vi også hatt brann. Vær så god. Snu dere gjerne, som dere ser. Ja, ja, ja. Bra. Oppe går igjen. Først og fremst så skal jeg si at jeg har lyst på en selfie. Skal vi se. Er dere klar? Da må juble litt nå. Ja, da tok jeg bare bilder av meg selv. Kjære alle sammen. Nå er det cirka 2 år siden vi var samlet sist noen av oss. Da var vi på vei til Amerika og LA. Og jeg må på vegne av idrettsstyret og hele norsk idrett bare si at jeg er så stolt av det som vi gjorde for 2 år siden. Det dere gjorde i forhold til å trene, i forhold til å være til stede, og i forhold til den måten som dere representerte landet vårt på i USA, det skal jeg si til de av dere som var der sist. Tusen takk for det dere gjorde den gangen. Vær så god. Så er det sånn at nå er det 35 av dere som skal reise til Østerrike og representere Norge. Dere skal først og fremst representere dere selv. Og jeg har snakket med noen av dere, og dere har sagt at dere har trent godt. Og så er det noen dager igjen frem til Østerrike, og da er det trening hver dag som er viktig. Ja, det er det. Så skal jeg benytte anledningen også. Fordi at det er sånn at i norsk idrett, så er det sånn at det er i klubbene der ute og gjennom særforbundene at vi klarer å skape denne aktiviteten. Og jeg vil benytte anledningen til å takke særforbundene gjennom de 5 idrettene som har gjort en fantastisk jobb for å legge forholdet til rette for at dere skal få lov til hver dag å ha et tilbud. Og det er vårt mål. Som den eneste organisasjonen i hele verden, det er at vi har visjonen idrettsglede for alle, og da er jeg og styret opptatt av det betyr for alle. Så igjen, særforbund, foreldre, trenere og alle dere som er her, på vegne av hele norsk idrett, så langt, tusen takk for jobben som dere har gjort inntil nå. Nå skal vi til Østerrike, og det er sånn at når vi enten er på et paralympisk, eller olympisk, eller et special olympics, eller et døve verdensmesterskap, så representerer vi landet vårt. Og det betyr at da skal vi gjøre 3 ting. Det ene er at vi skal konkurrere, så skal vi treffe nye venner fra andre land. Men det viktigste av alt, det er at vi skal ha det gøy. Gøy. Og da tenker jeg at forrige gang var vi i USA. Denne gangen skal vi til Østerrike. Og jeg tenker at det er sånn at når vi går på besøk til andre, så er det også viktig av og til å invitere på besøk selv. Og da kan det gjerne være, jeg tenkte at jeg bare sjekke med dere, av og til kunne vi ikke også invitere andre til Norge. Så gjerne en gang i fremtiden, hvis dere synes det hadde vært gøy, så skulle vi gjerne invitert hele verden til Norge, til Special Olympics.